Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom. Velkommen til serien min Nina Syrom. I dag har jeg tenkt å vise deg hvordan jeg syr en veldig grei topp fra Lutherlås-systemet. Den toppen den finnes i den permen som er å kjøpe i handel nå. Eller så kan du finne det i et eget supplement. Det er heftet eller supplementet som heter 318, og mønsteret heter 243. Jeg synes den var så fin og så enkel, og så hadde jeg et stoff som jeg tenkte den ville egentlig passe veldig fint. Og det har jeg tenkt å vise det her. Greien med Lutherlås-systemet, det er at du tegner ut mønstrene til dine personlige mål. Det gjør jo dette systemet litt spesielt. Og du velger altså hoftemål, eller på en måte hoftemål, der hvor du drar mest under magen, og så velger du brystmålet ditt, og så tegner du ut. Og da har du allerede justert, i tilfelle du er i flere forskjellige størrelser. Jeg må jo si det er en fordel. En annen fordel med dette systemet, det er at det går opp til bryst- og hoftemål 140 cm. Og jeg har jo prøvd litt andre mønstre også, og da er det jo faktisk mange mønstre som stopper på rett over 100-tallet i brystmål, og det er jo ganske lite, har jeg sett når jeg har drevet med denne BH-sømmen og hjulpet mange å sy BH. Så det er veldig mange som drar mer enn 180 cm i brystmål altså. Så det er to store fordeler. Jeg må faktisk si det at en tredje fordel det er at du får 4 ganger i året så kan du få et nytt hefte. Da får du 40 mønstre i et hefte. Så du får veldig mange mønstre som tar opp veldig liten plass, og med en god variasjon i mønstrene. Og det er veldig mange mønstre her jeg anser som gode basismønstre. Men nok om det. Nå skal jeg gå i gang, og så vise hvordan jeg har sydd denne toppen. Her er mønstret jeg skal sy, og fordelen med det er jo at det faktisk bare er 2 mønsterdeler her som jeg skal tegne ut. Så jeg tar en kopi av de og tegner de ut på papiret mitt. Jeg setter stiften midt i papiret, i X-en. Det gjør jeg gjerne før jeg fester målbåndet, bare for å få markert punktet riktig. Og så begynner jeg med brystmålet og tegner ut alle punktene fra og med livlinjen og opp. Jeg skifter til hoftemålet og tegner alle punktene under livlinjen. Når det er gjort, så finner jeg frem linjalene mine. Og jeg trekker linjer mellom alle punktene. Jeg markerer midt foran, det skal klippes mot brett. Jeg markerer inn belegget, som skal være i halsen. Jeg lager opprettkanten nede. Sømmene i siden. Og ermet har jeg tenkt å brette inn 2 ganger, så jeg legger på 2 cm til sømmene der. En til å brette inn, og en til sømmene. Og sømmene i halsen.
Jeg har klippet ut alle deler, og jeg har strøket stabilisering på beleggene i halsen. Og jeg markerer med en X det som er belegget bak. Mønsteret er ganske likt på forstykke og bakstykke, så det er lurt å markere. Jeg syr sammen med rettsøm, 2,5 millimeter stinglengde. Jeg kløyvpresser denne sømmen i siden på belegget, og så kaster jeg over rundt hele yttersiden av belegget med en overlock. Og så syr jeg den andre sidesømmen, sånn at nå er faktisk belegget allerede kastet over. Før jeg syr sidesømmene, så har jeg kastet over begge sidene foran og begge sidene bak. Dette gjør jeg fordi at etter jeg har sydd sidesømmene, så skal jeg kløyvpresse sømmene altså til hver sin side for å få brettet inn ermeåpningen 2 ganger. Jeg finner forstykket og bakstykket. Jeg markerer bakstykket med en kryss, så jeg har kontroll, og syr skuldersømmene sammen, og deretter kaster jeg over skuldersømmene med en overlock. Stoffet mitt er veldig glatt, så jeg setter nåler. Jeg har strøket skuldersømmene bakvendt mot bakstykket, det pleier jeg å gjøre. Og så har jeg festet belegget rette mot rette, og festet med knappenåler. I tillegg så har jeg brettet inn kanten på ermene 1 centimeter, og strøket den ned. Nå skal jeg sy rundt halsåpningen. Nå klipper jeg hakk i belegget, og det klipper jeg rundt hele. Og så skal vi stryke belegget tilbake, og så skal vi sy en stikning, eller det som kalles en understikning, eller støttestikning, sånn at jeg syr sømmene fast i belegget. Da ser du ingen søm på forsiden. Og belegget har jeg tenkt å sy til for hånd på den nederste kanten. Så nå har jeg strøket belegget til, og så bretter jeg ut. Og nå skal jeg sy altså sømmene fast i belegget.
Da får du ingen sømmer på utsiden. Så jeg legger altså belegget ned og sømmene oppå. Ofte så sier du denne motsatt, at du har sømmene ned og belegget, men jeg valgte å gjøre det sånn her. Sånn. Nå skal jeg stryke litt på den, og da ligger faktisk belegget ganske bra, men jeg skal likevel sy fast for hånd den nederste delen av belegget. Nå skal jeg sy sidesømmene opp til ermeåpningen. Så jeg fester med knappenåler, syr sammen med rett søm. Gjør det samme på begge sider. Jeg har kløyvpresset sidesømmene, og så bretter jeg inn ermeåpningen, sånn at den nå er brettet inn totalt 2 ganger. Nå har jeg tenkt å sy rundt hele, og når jeg kommer ned til ermeåpningen så syr jeg rett bort for å få festet belegget. Nå stryker jeg. Ta alltid en sjekk at det ser greit ut. Da er ermene ferdig. En løs tråd. Nå skal jeg kaste over nederst, stryke opp, og så kommer jeg til å sy den opp for hånd. Og det samme med belegget i halsen. Det å syre til for hånd, og da er toppen ferdig. Hei, har du vært med helt frem til nå? Jeg håper du synes at det var gøy å se meg sy denne toppen. Det er i hvert fall en topp som jeg har brukt ganske mye nå i høst og i sommer. Det er bare at jeg har vært litt sen med å få lagt ut denne filmen, for det har vært så mange andre prosjekter. Jeg håper at du vil gi meg en tommel opp. Det betyr kanskje ikke så mye for deg, men for meg så betyr det veldig mye å få den tommelen. Så jeg håper at du vil gi meg den. Så håper jeg at du vil følge med meg videre. Vi ses snart igjen. Ha det bra!